Kjære landsmøte, kjære eminente ordstyre. Jeg hadde lyst til å først og er spesielt glad for at man har via frivilligheten så stor plass i avsnittet Frivilligheten i hjertet i nærmiljøet. Det er varme et frivillig hjerte. Et godt slagord som jeg bruker mye er frivillig arbeid, lever av lyst og dør av tvang. Derfor er det viktig å vie og vise dette er god plass i norsk politikk. Frivilligheten er bærebjelka i hvert lokalsamfunn. Så til det jeg tok ordet for egentlig. Jeg viser til avsnittet «Mennesket er et utgangspunkt» fra linje 52, ansvarsideen. Og i linjen 53 synes jeg er veldig bra. Menneskers ulikheter er en rikdom. Jeg ønsker å slå et slag for de samepolitiske sakene. Vi har et sameting som forvalter 425 millioner offentlige kroner uten en Senterparti-stemme. Som leder for samepolitisk råd, Helge Guttormsen, sa i går, så var vi svært nært å komme inn på sametinget, og jeg var en av de nærme. Kjære landsmøte, vi må få de samepolitiske spørsmålene bedre forankret i hele organisasjonen. Jeg vil be om at vi setter dette på dagsorden i lokallagene, i fylkeslagene og i sentralstyret. Det er bare 2 år til neste sametingsvalg. Og jeg vil be om at vi får den drahjelpen slik at vi ikke opplever fire nye år uten Senterpartistemmen i Sametinget. Sametinget skal være en politisk arena. Derfor er det viktig at også flere nasjonale politiske partier kommer inn på Sametinget. Ellers blir det fort en interesseorganisasjon, arena uten en tydelig politisk retning. Og uinteressant for folk utenfor. Og det er, ja, synd. Samepolitikk er mye mer enn reindrift, selv om det selvfølgelig er viktig. Sametingets vedtak berører og kan berøre hverdagen nær deg. Vi i Senterpartiet vil inn i manesjen igjen, slik at også Sametinget blir utsatt for den politikken som jobber for det Norge vi vil ha. Takk for oppmerksomheten. Da har du pådrett deg en replikk fra nummer 300. Godt sagt. Samepolitikken må være synlig, og jeg oppfordrer alle ledere, særlig de på landsplan, til å nevne samepolitikk og samiske forhold i enhver sammenheng, og huske på at samer er ikke bare reindrift. Vi representerer et bredt spekter av ulike interesser. Så husk samepolitikk i enhver sammenheng. Det hjelper oss. Da er det nummer 16, Elin Tvete. Nummer 285, Leif Christian Andersen, gjør seg klar.